Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva dette anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her, i dine bygningen, fatter du? Forut. Thank you.
keine Menschenseele in Sicht. Sie mussten kurz vor unserer Ankunft getürmt sein. Dette sehr gebräut. Spring an! Warum springst du nicht an, verdammt? Das hätte es sein müssen. Warum klappt das nicht? Siehst du was mit dem Scheinwerfer? Nein, nur zwei Idioten, die ein Auto reparieren. Wir hatten Hunger und Nachschub war bis auf Weiteres nicht zu erwarten. Plötzlich kam Rolf daher mit einer Kuh im Schlepplauf. Holt einen Eimer, sagte er. Die Kuh hat uns dann durch die nächsten Tage gebracht. Trengte den her. Oh!
Peter Jung! Findet sie! Zittert jetzt bestimmt die Espenlauf! Aufgeben!
Rationen sind auch nicht mehr das, was sie mal waren. Verdammt!
Moment! Scheiße! Feile Tasche. Thank you.
Sylvain? Maman? Cahier dehors? Fullt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du, vi er nødt å stoppe det. Kom igjen, følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. Skynd deg! Det kommer noen! Det et par sekunder til! Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut! Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe deg fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Come on.
Lastbilen. Vi må ikke være så bort. Før de kan se hvem du er. Vi følger etter dem. Dette er vår vei ut. Jeg får ikke styr! Hallo!
nok død! På tide å åpne øynene! Ikke hva som skjer her! Du vil ikke være en del av dette, løytnant. Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Følg deg! Det er ikke kommando. Det er datteren min. Men jeg tar det. Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du?